Nei, jeg må... Vi må... Vi... Jeg har samme hjerte, jeg skal... Her kjenner jeg. Da har jeg en mikrofon på deg. Så jeg kan utgå noe på den der. Da kan vi bygge den. Da trykker den, da. Det litt slitsomt over mål, da. Åh, skjønt, jeg har hørt for lov. Ja, det var jeg. Ja, det var jeg. Ja, det var jeg. Oppstilling, Nina! Skal jeg bare legge her? Nina! Runa! Ingevild! Kom, Nina! Nei, vi sier fett. Kom igjen! Du må ikke springe med refleks, Peter. Ja. Både! Godt, Ida. Du også. Ida. Ida har logget foran dere litt rann hele tiden.